Da er det jeg som skal vise i Revit hvordan vi gjør dette forskjellige med armering og dette med varying rebar sets og freeform rebar. Vi skal bruke dette dekket her, der vi skal tegne armering i buen og i dette skrådekket her borte. Og så til slutt en freeform rebar i den buede veggen. Denne armeringen her er vanlig armering i Revit uten varying rebar, så den er allerede tegnet opp. Når vi da går til et plan, så vil jeg nå tegne armeringen som skal være varierende i denne trekanten. Jeg markerer dekket mitt og velger rebar. Jeg velger hvilken formkode jeg skal ha. Vi tar nå en vanlig 00 rette jern, men vi kan vise løpemeter senere. Jeg må ha near cover reference og particular. Og holder over og bruker space for å få snudd armeringen til den veien jeg ønsker å vise den. Og flytte markøren min rundt til jeg ser at den blir riktig. Legger jeg det første hjernet mitt og klikker. Jeg klikker escape for å komme ut av funksjonen. Jeg velger armeringshjernen igjen for å så velge varying rebar set og da maximum spacing. Jeg setter den til 250. Da ser dere at armeringen legger seg skrått nedover dekket, og jeg får en varierende lengde. Du kan se det her på A-dimension, den står som various. Når det er gjort, så kan jeg velge å gå i snittet for da å kopiere armeringen ned, om jeg ønsker det. Da kan jeg kopiere den helt vanlig for å også legge den da i bunn. Forskjønne seg litt. Det vi så må gjøre er å si hva kan vi egentlig gjøre først. Men jeg kan si hva slags type armering dette er. At dette skal være US16. Og at partisjonen da skal være, nå har jeg laget en partisjon for både dekke og vegger. Bare for å vise etterpå når jeg tar ut i bøyeliste. Så har vi den armeringen som da ligger i selve buen. Så horisontalarmeringen, så der ligger i inkludert buen og ut i den skrå armeringen. Jeg klikker igjen på dekket, velger rebar. Nå kan vi da velge løpemeter. For å variere litt her. Velger shapecode løpemeter. Og jeg velger parallell. Igjen må jeg holde over og bruke space for å få riktig visning av armeringen. Her ser du nå at det den ble riktig. En gang til. Her. Der. En til. Vi legger den første hjernen her. Kommer ut av funksjonen. Velger hjernen igjen. Velger varying rebar set. Velger maximum spacing. 300 vi da. Da ser dere at disse hjernene har lagt seg i selve buen. Og også i den skrå delen av dekket vårt. Så vil jeg også ha den armeringen som da ligger ut i buen her. Og det gjør vi på akkurat samme måte. Nå får jeg ikke valgt chip codes. Hva skjedde her? Ja. Jeg skal ha løpemeter. Vi kan endre shapecoden etterpå. Så jeg legger den første så godt ut til venstre som mulig. Markerer gjerne igjen. Velger varying. Det er samme prosedyre om igjen og om igjen her. Jeg vil bare vise de forskjellige måtene man kan gjøre dette på. At det også fungerer i buer og lignende. Selv om prosedyren er den samme hele tiden. Sånn. Jeg kan også da klikke på gjerne og dra i pilene. For å nå ikke la den gå så langt. Fordi denne armeringen ligger her jo allerede. Så jeg kan kutte hvor langt den skal gå. Her ser du shapecoden, løpemeter, partisjonen jeg setter på. Sånn. Og diameteren på hjernene skulle da være 16, var det vel her? Sånn. Da er jeg mert opp, og jeg kan som sagt gå i snittet for å eventuelt kopiere det med meg ned. For
å ha det både i overkant og i underkant. Vi tar med begge to inn. Skal vi se om vi kan bruke mirror. Ja, så bare flytte litt opp. Nå gjør ikke jeg det helt nøyaktig, men det vet jeg at dere gjør når dere jobber i reelle prosjekt. Da har vi da overkant og underkant av mering. Når jeg nå går i 3D-view, så ser dere at den armeringen jeg nettopp har tegnet, den synes bare som enkle streker her i 3D-viewet. Og det er en innstilling fra Revit sin side for at ikke modellen skal bli for tung. Hvis all armeringen synes som obscured, altså 3D-armering, så blir modellen veldig tung å jobbe med. Nå har vi lite armering her, så jeg kan gå på Navires, Reinforcement, og så Show Obscured Rebars. Og da ser dere at all armeringen blir obscured. Det samme kan jeg gjøre ved å trykke pluss pluss på tastaturet. Det er hurtigtasten som ligger inne. Ja. Det siste jeg vil gjøre, det er å få lagt inn U-bøyler i det skrå dekket her borte også. Så jeg åpner snitt. Jeg husker ikke hvilket snitt det er. Snitt B. Og legger da inn en U-bøyle her i selve snittet. Så jeg markerer igjen dekket mitt, velger rebar, current, parallel, og så må jeg da velge riktig shape code. Det er 21 for en U-bøyle. Holder over, klikker, markerer selve hjernen mitt igjen, endrer lengden. Skal si det er 600. Sånn. Ser at det ligger en U-bøyle her. Når jeg da går tilbake til planet mitt, så ser dere det ligger en bøyle her. Hvis jeg nå ikke velger Varying Rebar Sets, bare velger Maximum Spacing, så vil armeringen legge seg bare rett nedover i snittet og nedover. Men jeg vil at den skal følge det skrå dekket. Så jeg bare angrer på det jeg gjorde. Velger hjernen mitt igjen, velger Varying Rebar Sets, og så velger jeg Maximum Spacing. Da ser dere at hjernen legger seg skrått, sånn som dekket er. Når jeg da klikker på armeringshjernen igjen, så kan jeg da dra det ved å bruke pilene. Så dra det helt ut, så langt som jeg vil ha det. Så nå har jeg U-bøyler liggende i enden her også. Da går vi tilbake til 3D-view her. Her trykker vi pluss pluss. For da å se armeringen her også. Da ser dere bøylene som ligger her i skrå dekket. Da, det siste vi skal nå tegne opp, er da Freeform Rebar i den buede veggen. Jeg klikker på veggen igjen, og velger da Rebar. Når du gjør det i 3D-view, kommer du automatisk inn i Freeform Rebar-funksjonen. Og det jeg da gjør, er at jeg velger de sidene jeg ønsker å ha med meg, som da skal definere hva slags type armering som skal ligge der. Og det bruker jeg bare ved å klikke. Jeg trenger ikke å holde noen taster inne på tastaturet. Den plusser på automatisk, men jeg må kanskje bruke tab for å faktisk markere det rette siden. Så nå har jeg markert disse sidene, sånn at jeg da får en U-bøyle som skal legge seg nå i bunnen her. Det siste jeg gjør er å definere pathen til selve armeringen som jeg nå har tegnet. Jeg velger path og sier at den skal følge den kurvbuede veggen. Og velger finish. Dere da ser at jeg har fått en U-bøyle her, liggende midt i veggen. Jeg markerer den. Og jeg sier at den skal ha maximum spacing. Igjen, da sier jeg 150 i dette tilfellet. Sånn, da får jeg mange bøyler bortover. Det som er veldig viktig nå at jeg gjør, er at jeg sier at workshop instruction, den står som keep straight automatisk i Revit. Det som da skjer er at da er geometrien freeform, og shapecoden er, altså geometrien er freeform uansett, men shapecoden er 00. Men dette er jo en shapecode 21. Og hvis dere bruker da Revit 2019.1, det er veldig viktig, det siste update, så kan Revit automatisk finne hvilken shapecode disse freeform-armeringen er.
Men da må jeg sette den til bend. Når jeg gjør det, så ser du at den oppdaterer shapekoden til 21. Hvorfor dette ikke automatisk i Revit, det vet jeg ikke, men dere må i hvert fall huske å endre den til bend. Sånn. Det neste er jo da at disse hjernene har blitt veldig lange, veldig høyt oppe, og jeg får ikke endret lengden på hjernene. Sånn A-en og C-en får jeg ikke endret. Det må jeg gjøre ved å bruke Edit Constraints. Så jeg velger Edit Constraints og velger toppen av hjernene, og sier da minus 2650. Når jeg setter den til minus, så ser du at hjernen hopper ned, og du ser også at C-en har oppdatert seg til 600. Og jeg kan endre den da, sier jeg om jeg vil ikke ha den så mye, jeg vil ha den til å bli 800 i stedet. Så kan det enkelt endre og klikke og endre tallet. Så jeg gjør det på begge, sier minus 2450. Sånn. Og finish. Da ser jeg fått bøyler som ligger her, som da er 800 lange begge to. De har en shapecode på 21, som jeg tegnet opp da i den buede veggen. Så dette går veldig bra å jobbe med, bortsett fra akkurat dette med lengdene som man da må gjøre med Edit Constraints. Nå kan jeg trykke pluss pluss på tastaturet mitt, for å se at disse også oppdateres til å bli obscures. Da, for å få ut ting på bøyliste, så skal vi bruke Rebar Numbering. Men før vi bruker Rebar Numbering for å få ut ting på bøyliste, så må jeg sjekke og kontrollere at jeg har valgt riktig diameter på hjernene mine, og at jeg har satt en partition på alle hjernene mine. For jeg bruker partitions for å filtrere i bøylisten min. Så da går vi på Navit, og vi velger Color Elements. I Color Elements så sier jeg at jeg vil legge farge på alarmeringen min, og at jeg nå vil ha forskjellig farge på partitions. Det jeg da ser er at en del av partitionen her ikke har noe value, altså no value. Du ser det er de som er røde her. I dette tilfellet er det veldig enkelt, for jeg skal ha alarmeringen på samme partition. Så jeg bare markerer og sier at jeg vil filtrere ut bare alarmeringen, og setter da partisjonen til veggdekket. Når jeg da oppdaterer Color Elements, så ser jeg at all partisjon har fått én partisjon. Så nå har jeg all armering på samme partisjon, og det har samme én farge. Alt her. Denne Color Elements den er flytende, så den kan ligge på en skjerm nummer to hos dere. Hos meg må den bare ligge oppå alt andre, men mange jobber med to skjermer. Så da fungerer det veldig bra. Gå på Type, og så velger vi da Bar Diameter for å finne diameteren på hjernene vi har. Her ser vi at det er litt forskjellig. Vi hadde noen som var 16. Det var de som skulle da gå vertikalt her. Det ser riktig ut. Og så har vi da de andre hjernene som da skulle være 12, vil jeg si at de skal være. Så jeg markerer de hjernene det gjelder. Feil. En gang til. Sånn. Og setter den til diameter 12. Sånn. Og så disse også kan jeg da sette til vi kan si 20 for å ha noe annet. Sånn. Når jeg nå oppdaterer Color Elements, så ser jeg nå at alarmeringen min har fått riktig diameter på seg. Og jeg lukker Color Elements. Jeg vil ikke beholde fargen i viewet mitt, så jeg sier nei. Sånn, da er vi tilbake her. Og jeg vet at jeg har mert opp riktig, og kan da gå på Rebar Numbering for å få ut på bøyliste. Jeg velger Rebar Numbering. Her ser dere igjen partisjonene. Nå har jeg bare én partisjon her. Til vanlig ville listen vært veldig lang. Jeg analyserer alarmeringen min, og dere ser at listen her oppdateres. Jeg setter på en prefiks, P, og et startnummer 10 her, og vil da renummerere. Nå får jeg et nytt nummer her. Så. Hvis du nå følger med, schedule marken er nå 1 på disse U-bøylene. Og det ser du her også at dette er et 1-tall. Når jeg nå trykker lagre, så renumber, apply numbering, så oppdateres denne, og også schedule marken oppdateres.
Så går jeg på export. Nå ser dere også den variers, at den varierer her, en del av armeringen. Går på export. Her kan jeg si hvilken tegning denne bøylisten hører til. Jeg sier hvem som har tegnet den. Det er jeg, og så er det Per Ole som er godkjent. Og så legger jeg på en logo. Det er Symmetri sin logo. Og her kommer det viktige. Dere må huske å krysse av på Use template for varying rebar sets. Hvis dere ikke gjør det, så får dere ikke ut de varierende bøylene på en bøyliste. Så sier vi hvor vi skal lagre. Jeg legger bare på skrivebordet. Og trykker Generate. Ja, jeg vil lagre nummerne mine til neste gang. At de ikke bruker de om igjen. Kan vi se her. Her ser dere da bøylisten som kommer ut. Den er ferdig fylt ut med oppdragsnummer, tegningsnummer, hvem som har gjort det, datoen og logo, og da bildet av alle formkodene. Det som er spesielt for denne type bøylisten er jo da at vi har disse varierende hjernene, som du ser varierer. P11A til P11J, som da har sine kappelengder som varierer. I tillegg så har vi også da løpemeteren, som også ville vært varierende hvis vi hadde satt den til shapecode 00. Men når det er løpemeter, så kommer bare den totale lengden opp, og ikke selve variasjonen. Sånn, så det er bøylisten som vi har. Lukker den. Det siste jeg vil vise dere er bare dette med tagging. Og vi har enda mer om tagging i en annen BIM-time som ligger ute på YouTube, som dere kan bruke. Men det er en del av prosedyren, så vi viser nå at vi skal tagge disse varierende hjernene også, som også kan tagges. Så det første jeg må gjøre er å da sortere bøylisten min litt. Eller så videre skal jeg rydde, mente jeg. Jeg viser hvilke hjerne jeg vil at skal synes. Sånn. Så bruker jeg da Annotate og Multi-Rebar Taggen. Denne selve tagging-funksjonen er i Revit, men selve taggen som vi bruker kommer fra Navigate. Så hvis dere bruker malfilen vår, så vil den taggen komme automatisk. Hvis ikke, må dere bare legge den til. Sånn. Tagger vi alarmeringen her. Sånn. Det som er nå, er at noen av denne alarmeringen her er i overkant og i underkant. Og det vil også ha ut på taggen. Før så måtte vi da legge på en suffiks på armeringen her. Sekur rebar suffiks. Og det vil da kommet ut på taggen. Nå har vi laget en funksjon som gjør dette for oss, så vi slipper å gå inn og sette på underkant og overkant selv, og fjerne nær side på vegger. Så vi går på Navigate S, Reinforcement, og bare kjører rebar placement-funksjonen. Jeg tar all armering i hele prosjektet hvis jeg vil det, eller bare i viewet. Sånn, da har den oppdatert seg, og du ser også at taggen oppdaterer seg her helt automatisk, og også da dette med striplet og hel linje ut fra hvordan det skal synes i et view. Når jeg nå markerer på et jern, så ser dere at denne enda ved rebar placement er oppdatert. Der ligger selve OK og UK-en, så hvis det må endres, så kan dere gå inn og endre det der, eller vi legger på mer informasjon. Men det er i hvert fall en enkel måte å gjøre det på. Det kan også filtreres ut av overkant og underkant. Hvis det er sånn at dere ikke vil vise med striplet og hel linje, så har vi også funksjoner for å få på endesymbol på hjernene. Men det kan dere se i en annen BIM-time. Da er jeg ferdig med det jeg hadde tenkt å vise, Per Ole. Så da kan du ta over skjermen. Takk for meg.